Ordstyrere, gode landsmøte. Jeg skal kort redegjøre for redaksjonskomiteens arbeid og innstilling til resolusjoner. Redaksjonskomiteen ble oppnevnt av sentralstyret 29. januar. Siden landsmøtet ble utsatt til juni, ble også fristen for innsending av resolusjonsforslag satt til 12. april. Redaksjonskomiteen har bestått av Bengt Fasteraune, stortingsrepresentant fra Oppland, som leder, Erling Laugsand, sentralstyremedlem Oslo, Sandra Borch, stortingsrepresentant Troms, Per Olav Tyldum, fylkesleder Trøndelag, Katrine Kleveland, fylkesleder Vestfold, Emma Bergenes, Senterungdommen og Åse B. Lilleåsen fra Senterkvinnene. Sekretær på redaksjonskomiteen har vært Vanja Stensli Krakk, som har holdt orden på oss og bidratt veldig bra. Samarbeidet i komiteen har vært løsningsorientert og trivelig med gode politiske diskusjoner. Innen fristen for innsending av forslag fra fylkeslaget kom det inn 26 resolusjoner som ble oversendt til oss. Som det framgår av innstillingen har redaksjonskomiteen i tråd med mandatet forsøkt å reflektere fylkeslagets ønsker om temaer. I det innkomne materialet var det stor bredde i tema, fra det helt lokale til det nasjonale og til det internasjonale. Samtidig var det noen temaer som var gjennomgående fra flere fylkeslag. Tvangssammenslåing av fylker, reversering av sentraliserende reformer og svekkelse av lokal beredskap på flere kritiske samfunnsområder. Av hensyn til tidsrammene for landsmøtet og som en konsekvens av at vi på dette landsmøtet vedtar et nytt prinsipp- og handlingsprogram med fyldig og konkret presentasjon av partiets politiske løsninger, så har redaksjonskomiteen begrenset antall resolusjonsforslag til 2. Til gjengjeld berører resolusjonsforslaget kjernen av Senterpartiets politikk. For tjenester nær folk i hele landet. For trygghet for folk i hele landet. Og for en styrking av det lokale og regionale folkestyret. Redaksjonskomiteen har i arbeidet forsøkt å poengtere og oppsummere den utviklingen som har kjennetegnet 8 år med høyrepartiene i regjering. Og hvorfor høstens stortingsvalg på mange måter blir et skjebnevalg for det Norge vi er så glad i. Partileder Trygve beskrev jo dette så godt i den fantastisk gode, jordnære og inspirerende talen vi nettopp har hørt. Utifra tilbakemeldingene som har kommet, gjennom de relativt få endringsforslagene som delegasjonene har fremmet, opplever jeg at det er stor oppslutning om innholdet i resolusjonsforslagene. Som det framgår av innstillingen har redaksjonskomiteen innstilt på de fleste endringsforslagene at de skal tas inn, enten direkte eller noe justert. De forslagene som de avviser, er hovedsakelig begrunnet i at det vil forlenge teksten uten å tilføre noe innholdsmessig nytt. Med dette fremmer jeg redaksjonskomiteens innstilling. Takk.